Ja, nå er det jo sånn at penger trenger ikke å stå i banken i nøyaktig ett år. Hvordan regner man ut hvor mye rente man får etter et visst antall dager eller et visst antall måneder? Man kan jo også ha med uker, men vanligvis gjøres uker om til dager. Da er det jo sånn at det er 12 måneder i ett år. Og det er også 365 dager i ett år. Så vi bruker den vanlige formelen for utregning av renter. Og så ganger vi med antall måneder og deler det på 12, hvis det er måneder vi er ute etter. Og så ganger vi det med antall dager og deler dagene på 360, hvis det er det vi er ute etter. Eksempel på der på måneder. 3500 kroner står i banken i 4 måneder. Rentefoten er 4%. Hva blir beløpet etter 4 måneder? Den vanlige formelen for renteregning er den her. 3500 gange 100, nei, gange prosenten, som er 4, delt på 100. Rekkefølgen er ikke så viktig. Du kan jo også ta 3500 delt på 100 gange 4. Dette er etter ett år. Så hvis vi tar frem kalkulatoren, så kan vi regne ut det her. 3500 gange 4 delt på 100. 140 kroner. Og det er det ville vært etter ett år. Men det her beløpet skal vi da ta og gange med antall måneder det snakker om, altså 4, og dele på 12. Det blir jo 4 av 12 måneder vi er ute etter. Vi tar det beløpet vi har, ganger det med 4, og deler det på 12. Da får vi 46,6666, som vi runder av til 46,67. Det er jo mindre enn på ett år, det er mindre enn på et halvt år. 4 måneder jo. Det er tredjedels år. Så det her er da måten å gjøre det på hvis det er snakk om måneder. Hvis det er snakk om dager, da, så kan vi bruke samme tall som fra i sted. Samme beløp, samme rentefot. Hvor mye rente etter 236 dager? Så får du egentlig se at det her er jo egentlig på en måte bare plankkjøring, sant? Fordi du gjør akkurat det samme. Du tar 3500 gange 4 delt på 100, og da fikk vi 140. Men det beløpet vi har nå, det er jo etter ett år. Så vi skal da ta det og gange det med tall dager, som er 236,
och dela det på 365, för det är 365 dagar. Sån. Vi finner ut vad det blir. 140 gånger 236 delt på 365. Får vi 90,52. Den avrundar. Så det är då metoden. Hvis det snakker om rentemåneder, så hvor mange, at det står så og så mange måneder, så regner vi først ut rentene på ett år, så ganger vi med antall måneder, og så deler vi på 12. Hvis det er antall dager det snakker om, så tar vi og gjør akkurat det samme, regner ut rentene på ett år, ganger det med antall dager, og deler på 365. Det er veldig enkel regning det her egentlig. Men du må huske det her med 12 måneder, og 365 dager. Men ellers er det jo altså bare et tillegg til den formelen som vi alltid bruker når vi regner rente på ett år. Her da. Så renter etter x måneder, kan vi si. X kan jo være et hvilket som helst tall her. Det blir jo da her da, hvis vi brukte det beløpet, 3500 gange 4 delt på 100 gange x delt på 12. Altså 3500 gange 4 delt på 100 gange x delt på 12. Så den vil alltid gjelde. Vi bytter bare ut x'en med antall måneder. Og renter etter x dager, måten å regne det ut på er jo akkurat likadan. 3500 gange 4 delt på 100, så gange x, og så delt på 365. Eller eventuelt en annen skrivmåte. 3500 gange 4 delt på 100 gange x delt på 365. Altså du bytter bare ut pengene du har i banken, rentefoten og antall dager eller antall måneder med de her to formlene. Det beste er at du kan det utenatt. Det kan jo hende at for deg så er det best å pugge den formelen for å lære deg den. Jeg vet ikke. Jeg skal i hvert fall skrive opp to oppgaver her som har med det her å gjøre. En, regne ut hva 4000 kroner øker til etter 5 MND 5 måneder rentepot 3%, B 7 måneder rentepot 2,3%, og så kan vi bare egentlig bruke det samme beløpet, 240 dager rentefot 3,7%, og det 24 dager rentefot 2,1%. Lykke til, for håper du får det til.